som det kommer til å gå greit, da. Det er bare ikke vær nervøs, og da går det fint. Jeg sang Stjernesikt på ungdomsskolen. Og derpå, men da vant jeg ikke på grunn av sangstemmen, da vant jeg på grunn av skjermen. Så får vi bruke det ordet. Jeg helser på mannen din på himmelfinalen. Hei! Hei, god dag! Stig på, ja! Hva heter du? Jeg heter Amir Hayek. Hva skal du synge for oss? Jeg skal synge Under the Bridge av Red Hot Chili Peppers. Sett i gang, du. Ok. Clean på. Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels. And I don't ever wanna feel like I did that day. I take me to the place I love. Take me all the way, yeah, yeah. Tusen takk. Ja, ja, Marianne? Det står her at du har fått en stjerne i sikte. Ja, det var på skolen, det. Det er mange som trodde at det var på TV. Nei, jeg begynner å lure, for det her var litt sånn, ok. Engelsken din var sånn på nivå med en 20-åring. Jeg kan ikke si at jeg er enig i deg i det hele tatt. Min vurdering er at du er ingen stor sanger, kort og godt. Vet du hva denne låten handler om? Den her? Ja, Under the Bridge. Det handler om, hvis jeg husker riktig, om det var en kjent artist som vandret, men samtidig så handler det også om dopen nå i en by. Altså City of Angels, Los Angeles. Los Angeles, ja. Om Anthony Kiedis i Red Hot Chili Peppers bonde under ei bru. Ja. For han var heroinist og ikke hadde plass å bo eller noe sånt. Ja. Den platen jeg har vokst opp med, det kanskje er de viktigste platene for meg noensinne. Blood Sugar Sex Magic-albumet til Chili Peppers. Ja. Som liksom, jeg husker for når jeg var 17 år gammel og satt, liksom på, satt på taket på blæste den utover sommernatt og drakk oss fulle på hvitvin og hadde liksom den viktigste ungdomssommeren min noensinne, da. Ja. Du gjorde det du kunne for å kaste litt svart, ekkel maling på mine ungdomsminner. Ja, så dumt er jo at du var full i sommeren. Det er så veldig greit å høre på. Du kan ikke synge, og du ødelegger en låt som er en vakker ballade. Musikk er viktig for folk. Musikk er viktig for meg også, men... Ja, men da skal du høre på musikk og ikke framføre. Beklager. Ja, ok. Takk for at du kom. Ja. Ha det. Ha det. Nei, det ble ikke det. Dette tok det så dårlig at det ble veldig provoserende, for han ble rett og slett veldig usympatisk. Jeg føler at Ingrid er noe særlig flinke dommer. Hun ene er fra Stryen. Og storbyen er derfor at det bor som 500 mennesker der. Han ene har kun hatt suksess med Kurt Nilsen. Det er det eneste han nå har hatt, så jeg tror at han er så flink. De andre har jeg aldri sett før.